Velkommen til vårt kjære kollektiv. Hello! Og vi har bestemt oss for å lage en felles Instagram-konto. Så dette her, der borte, det er Jesper, min kjære. Sugar dad. Pimp. Neida, han er businessmannen i kollektivet. Fredag! Og hvem er den kuleste roomien som har laget fredagstaco av dere? Nå driter jeg i det. Kan dere være stille? Det er et sykt vendepunkt i